Det er veldig, veldig hyggelig å få lov å komme hit til Porsgrunn og drive valgkamp. Nå er det 31 dager igjen til dette avgjøres. Og det blir 31 fryktelig spennende dager. For det er nå veldig close race mellom de rødgrønne partiene og de ikke-sosialistiske partiene. Og hver eneste stemme kommer til å avgjøre om vi skal fortsette 4 nye år med Jens Stoltenberg og de rødgrønne partiene, eller om vi får en ny regjering som vil fornye Norge. Og la meg si litt om det. Fordi politikk, det dreier seg ikke bare om å administrere vedtak. Det dreier seg om å ha en tro på noe. En visjon. En ambisjon. Og det har Fremskrittspartiet. Vi har en ambisjon om å fornye Norge, om å ta tak der hvor vi har de største utfordringene i Norge i dag. Og det er noen av de tingene jeg har lyst til å dele med dere. Velferd er nok en gang et viktig tema i denne valgkampen. Og da særlig eldreomsorg. Egentlig så burde vi for lenge siden ha vært ferdig med å diskutere eldreomsorg. Fordi det har stått øverst på politikernes valgkampagenda i mange, mange, mange år. Og så er det egentlig sånn, i hvert fall sånn som mange regjeringer tidligere har villet ha eldreomsorgen, så har politikerne 100% herredømme over virkemidlene i eldreomsorgen. Og hvis man har da kontroll på det, hvorfor har man ikke da klart å løse problemene? Hvorfor er da køene fortsatt lange? Hvorfor er det fortsatt uverdige forhold? Hvorfor er det underskudd på sykehjemsplasser? Det er fordi man ikke rydder opp i systemet. Og la meg fortelle dere hva Fremskrittspartiet vil gjøre. Det første vi vil gjøre er å gi landets eldre innbyggere en juridisk, en lovfestet rett til omsorgstjenester, til sykehjemsplass. Og uten en sånn juridisk rett, så har man jo heller ingen rett til å, eller en mulighet til å klage hvis man ikke får det man trenger. Nå sier jo Jens Stoltenberg at han skal lage en forskrift, sånn at man kan gå til helsetilsynet og klage, eller at helsetilsynet kan komme og sjekke forholdene. Men det gjør altså ikke forholdene noe bedre, for da kommer helsetilsynet og så sier de, ja, de har avdekket problemer. Ja, det har vi altså hørt i mange år allerede, at helsetilsynet avdekker problemer. Dere skal ha en rett til å klage, og en rett til å få plass. Det er noe av det viktigste ved å gi eldre mennesker en juridisk rett til å få en sykehjemsplass. Men det holder ikke å bare gjøre det. Dagens system er jo sånn at alle landets 430 kommuner har ansvaret for utbyggingen og driften av sykehjemmene. Sånn at når vi stortingspolitikere snakker om eldreomsorg, så snakker vi egentlig om noe vi ikke har eierskapet til. For det eneste vi gjør er å bevilge penger til kommunene, og så er det opp til hver enkelt kommune å avgjøre om de vil satse eller om de vil la være. Og jo dårligere kommuneøkonomien er, jo sikrere kan man være på at man kutter i de tjenestene til tross for at det er en lovpålagt oppgave. Vi vil derfor flytte det finansieringsansvaret bort fra 430 kommuner og til staten. For er det én som har ansvaret, så kan man ikke skylde på alle kommunene når ting går galt. Da må staten ta ansvaret, ha ansvaret og sørge for at alle mennesker, uansett hvor i landet de bor, har den samme retten til å få finansiert omsorgstjenester den dagen de har behov for det. Og det går fint. For vi har tenkt å organisere det innenfor folketrygden, som i dag sørger for utbetalinger av arbeidsledighetstrygd, av andre typer uføretrygd, av svangerskapspenger, ikke sant? Og det går automatisk knyttet opp mot hvilke rettigheter vi har. Så det er jo ikke noe vanskelig å få til i det hele tatt. Spørsmålet er å gjøre det slik at vi får et bedre system. Men så er det én faktor til som er viktig. Og det er valgfrihet. Nå er det jo sånn at vi har egentlig ganske mye valgfrihet gjennom livet. Ikke sant? Vi kan velge ganske mye, vi.
Men den valgfriheten, den opphører den dagen vi blir syke. Den dagen vi blir eldre og har behov for omsorgstjenester, da opphører den valgfriheten med dagens ordning. For da vi prisgitt køsystemene til Jens og Kristin. Det vil vi ta bort. Vi vil at dere skal ha rett til å velge. Velge bort det som ikke virker, de fordel for det som bedre. Men da må vi slippe andre til. Ikke sant? Og la meg ta et eksempel på det. Det var en gang i Norge sånn at det offentlige hadde monopol på telefoni. Gamle Televerket. Da var det sånn at vi måtte stelle oss i en lang kø, søke om at noen gadd å komme hjem til oss og montere en stikkontakt, sånn at vi kunne få ringe. Og det kostet ganske mye penger. Men staten hadde monopolet. Det var ingen andre tilbydere der, og vi var prisgitt statens vilje til å imøtekomme oss, ikke sant? Så åpnet vi det, etter mye press fra blant annet Fremskrittspartiet. Så liberaliserte vi og laget et marked. Slapp andre til, det ble konkurranse. Og se hva som har skjedd. Nå det et mangfold av aktører, og alle slåss om å få oss som kunde. Og hvis vi ikke fornøyd, vel, da går vi altså fra Telenor til Netcom, og det tar 10 sekunder å bytte. Og det jo bra! For oss som forbrukere det et gode. Og det gode vil vi at dere skal få, også når det gjelder helsetjenester, eldreomsorg og utdanning. Når det virker på alt annet i vårt samfunn, selvfølgelig virker det også her. Og vi har jo snakket med blant annet Petter Stordalen. Dere vet hvor god han til å bygge hotell, ikke sant? Han klarer å bygge hundrevis av hotellrom på veldig kort tid. Og det kan da ikke plage noen, hvem som eier rommet du skal bo på. Det viktige hva som skjer inne i rommet. Hva slags kvalitet det på tjenesten. Hvor høy standard det på pleien. Det det som viktig. Og derfor vil vi innføre valgfrihet i eldreomsorgen. Og jeg håper dere hjelper oss, sånn at vi nå en gang for alle kan få slutt på de uverdige forholdene i norsk eldreomsorg. For nå det gått alt for langt. Fremskrittspartiet også veldig opptatt av trygghet. Som innbyggere i Norge har vi krav på å kunne gå inn og ut av vår egen bolig uten å risikere å bli slått ned, ranet, bli utsatt for overgrep. Det dessverre blitt sånn. Dette landet blir stadig mindre trygt. Og den siste statistikken som ble offentliggjort i dag, det dyster lesning. Antall vinningsforbrytelser i Norge har gått opp med 6000 sammenlignet med i fjor. Med 6000. Og oppklaringsprosenten på vinningskriminalitet, det altså 15%. Det betyr at 85% av alle vinningskriminalitet, det blir ikke oppklart. Og vi oppklarer altså under 35% av den samlede kriminaliteten i Norge. Det sier punkt 1 noe om den prekære ressursmangelen vi har i norsk politi. Derfor må vi gjøre noe der. Så sier det også noe om at folk etter hvert begynner å gi opp. For hvis man opplever at kanskje hele boligen din blir ranet og tømt for verdier, og så gidder man nesten ikke å anmelde forholdet engang fordi det skjer ingenting. Fordi politiet må prioritere andre oppgaver, og det jo sikkert ingen hyggelig situasjon for politiet å være i, men sånn det. Og da må vi gjøre noe med det. Jeg var og besøkte denne 91 år gamle damen som ble slått ned utenfor boligen sin og ranet. Og jeg fikk snakke med henne og høre hvordan hun hadde opplevd den situasjonen. Og i utgangspunktet så det jo, hun var en tøff dame, 91 år gammel, men hun sa at hun ble så sinnet. At til tross for at hun hadde protese i kneet og andre skader, så reiste hun seg opp i en rykende fart, slik at hun fikk anmeldt forholdet. Men han som ble tatt for den ugjerningen, han har altså begått